Buenos dias, mitt navn er Espen Bakketun, og før vi starter denne videoen så vil jeg at du skal tenke på en ting. Hva er det første som kommer i hodet ditt når du tenker på Gran Canaria? For det er mange som assosierer Gran Canaria med sol og strand og masse olje på kroppen. Men Gran Canaria har mye mer å by på enn bare strand og norske turister. For eksempel her i Las Palmas, som vi bor, så får du et mye mer byliv og mye mer kultur. Det er mindre turister, og du ville kanskje ikke fått den samme kulturen i andre plasser, som for eksempel Puerto Rico. Her i Las Palmas er det mye mer å gjøre på enn å kun ligge på stranda, ismørt olje og deige seg. Velkommen til Teknologisk museum her i Las Palmas, også kalt Museo Elder de la Ciencia y la Tecnología. Visste ikke. Bare sånn for de som lurer om å komme til Gran Canaria, men er redd for slanger, sånn som meg. Jeg har sjekket opp, og ja, det er slanger her i Gran Canaria, men det er ingen farlige. Det er kun slanger her på grunn av folk har tatt med som kjæledyr og sluppet løs i naturene. Men det er ingen farlige slanger, så du kan ta helt med ro. Men hei derimot. Ok, da tror jeg museumstida vår er ferdig. Jeg tror vi har vært her i 3-4 timer. Så da reiser vi hjemme, eller videre til neste plass. Vi har leidt den inn for hele dagen, så dette kommer til å bli veldig bra. Så vi beveger oss i dag inn mot byen, med den tanke på at det var litt kaldere i dag, og at det kommer til å være deilig å gå rundt i byen når det ikke var så sol og fint vær. Vi tok feil. Og det er den varmeste dagen jeg har vært med på. Da har vi nettopp satt oss ned på en liten kafé. Den ser veldig vegetar, veldig organisk ut. Men vi satser på det beste. Vi kan vel trygt si at det var ganske så vegansk og organisk her, ja. Det så egentlig alt for sunt ut for meg, men jeg skal gi det et forsøk. Ja, hva synes vi om dette vegetar-greiene? Men helt greit. Jeg har litt lyst på pizza for å være helt ærlig. Og dette greiene her, det som ser ut som kylling der, det er egentlig geitost med noe karamellsaus med pianøtter og sukker overalt. Dette vegetar-greiene tror ikke jeg er noe for meg. Jeg trenger kjøtt. Jeg trenger biff. Vi trenger litt mindre sukker på lunsjen. Tilbake til kjente trakter? Ja, og litt mat. Litt kjøtt i magen. Feie. Takk for det. Yes, yes. Bye-bye. Da er vi tilbake til god gamle kjøpesenteret vårt. For å prøve ut en ny restaurant vi har sett. Jeg tror denne vloggen her er nesten, det er kun mat og teknisk museum. Ja. Hva mer trenger man? Det er det vi driver på med her i Gran Canaria. Jeg elsker på restaurant når du får sånne drops på slutten. Da har jeg bare lyst til å gi dem dobbelt i tips. 200% tips, ingen problem. Nam. Da er det opp igjen til leiligheten.
Og der var vi tilbake til leiligheten, og jeg må... Klokka begynte å bli mye, klokka er vel en 6, og solnedgang begynner å nærme seg. Solnedgang er, som de aller fleste vet, en av de beste tidene til å ta bilder på. Og det skal vi bruke i dag. Så meg og Silje Kjæresten skal ta ut av bildet for et firma som heter Bjørklund, som dere sikkert har hørt om. Det er smykke greier. Det er til bloggen til Silje, så Silje som jobber med dem. Jeg bare hjelper for å ta bilder. Men da skal jeg bruke det kameraet jeg filmer på nå. Så jeg tenkte å bytte over til dette. Det er det gamle Canon 70D. Så får vi se om vi ser noen forskjell. Klar? 2, 3. Så dere forskjell? Sikkert ikke veldig mye forskjell, men det er sikkert litt. Det som er veldig greit med dette kameraet her, er at det er som flip screen. Så jeg kan se på meg selv hele tiden, selv om det er veldig forvirrende. Jeg vet ikke om jeg liker det. Kanskje flytte den sånn. Så trenger jeg ikke se på meg selv. Det er mye bedre. Da tenkte jeg å ta bilder med dette. Det er Sony A7 R2. Og to linser. Det er en 25mm f2 linser og en 55-210 linser. Men det er på tide å gå ut og begynne å ta noen bilder for Bjørklund. Så da får vi hente Silje. Som dere ser, så valgte jo selvfølgelig skyene å komme skikkelig fram og ødelegge hele solnedgangen vår. Men vi prøver for det. Bytte linse. Ok, det ser ikke ut som været skal være med oss, og lyset var rett og slett ikke bra nok til å ta de bildene vi skulle ha. Så vi får ta det en annen dag. Så det var det her fra oss i Las Palmas. Håper dere likte videoen. Hvis du likte videoen, gi gjerne en tommel opp, abonner om du vil, og så ses vi i neste video.